Ja. Vi kliner til. Vi gjør det. Hva skal avgjøres? Det var en lang begrunnelse. Jeg tror du tar den som har TV-stemme. Så jeg litt redd for trekspill. Ja. Jeg skal lese så kjapt jeg kan. Vektskaperen har gjennom målrettet arbeid etablert seg som en vesentlig aktør i et sterkt konkurranseutsatt marked. Dette har han oppnådd gjennom sterk kostnadsfokus og bevisst satsing på å tilpasse seg nye trender i markedet. Vektskaperen er opptatt av at selskapet skal ta sitt ansvar for miljøet, og har også programmer for å redusere intern miljøbelastning, samtidig som man støtter eksterne miljøtiltak. Vektskaperen har med sin personlighet og energi skapt en virksomhet hvor ansatte trives, og hvor entusiasmen for arbeidsplassen og kundene er en vesentlig del av bedriftens kultur. Juryen mener at han med sitt engasjement for bedriften og de ansatte er en verdig vinner av Ernst & Young Entrepreneur of the Year 2010, kategori tjenester. Og da kan du lese, Finken, med litt sånn Oscar-stemme. And the winner of the gold medal from Norway, Petter Anker Stordalen i Choice Hotel. Ingrid, først kan du ta opp det trekspillet ditt med en gang. Hvem hadde trodd at jeg skulle ha en far som satt oppe ved siden av St. Peter og tenkte på at det var aldri her han skulle havna? Han håpet at jordbærskjæreren som sto på torvet og ble kåret til Norges beste jordbærskjærer som 12-åring, skulle overta butikken. Sånn gikk det aldri. Men jeg tok med meg jordbærfilosofien. Jeg tok med meg energien og begeistringen. Og jeg dro ut på min reise. En eventyrlig reise. Og jeg lover dere én ting. Det er mange å takke. Jeg skal takke de servitørene, de kokkene, de renholderne, stuepikene, hovmesterne. Jeg skal takke direktørene. Jeg skal takke Torgeir, Eivind, Katalin. Jeg skal takke 9200 stykker for at dette ble mulig. At de aldri tvilte, selv om covenants-kravene var mange. Selv om jeg var i covenants-brudd i 5 år, så tvilte de aldri på at vi skal vinne til slutt. Og helt til slutt så skal jeg takke. Fordi at det er mulig. Selv når du går på trynet, og du ligger der nede, og nakenbaderen har gitt deg sparken. Du har blitt skilt. At du kan finne kjærlighet. Du kan finne nye prosjekter. Jeg fant et nytt marked. Hotell. Jeg fant en ny kjærlighet, Gunnhild. Hun som løper og står opp 5 om morgenen. Som er min skarpeste kritiker. Som er min beste venn. Og som jeg deler alt med. Dere må tro på noen få ting. Men det viktigste er, glem aldri kjærligheten. Takk.